Tusen takk for det. Hører dere meg? Jeg skal snakke om utslippskutt i byggsektoren og hva vi kan gjøre og prøve å være litt praktisk i forhold til alle dere som sitter og hører på. Bildet her er tatt til Klimahuset i Oslo, som er et veldig spennende eksempel på et bygg som både reduserer eller har redusert klimagassutslipp for selve bygget, både materialbruken og energibruken med 50%. Men inneholder også en spennende utstilling som særlig kan motivere unge mennesker til å gjøre noe med klimautfordringene. Så da går vi i gang med neste bilde. Kan dere gi, kan vi se. Der ja, beklager, det var noen tekniske utfordringer her. Mange, både kommuner og kommunale selskap, har fått beskjed om at de skal tilfredsstille FNs bærekraftsmål. Og derfor så tenkte jeg å innlede litt bredt, bare med å vise at det er mange av FNs 17 bærekraftsmål som bygg kan bidra til å løse ut. Vår paraplyorganisasjon, som heter World Green Building Council, vi er en søsterorganisasjon med 70 andre Green Building Councils rundt omkring i verden. Vi har laget denne oversikten, hvor de har da valgt ut 9 bærekraftsmål, hvor de mener bygg har en betydning, og hvor grønne bygg er med på å oppnå målene. Og her ser dere spennet i alt fra det å ta vare på ressurser, altså sirkulær økonomi. Vi ser selvfølgelig klimakutt, vi ser det å tilrettelegge for klimaendringene som kommer, og ikke minst legge til rette for helsefremmende bygg. Så byggsektoren er sånn sett en veldig viktig sektor i forhold til mange av FNs bærekraftsmål. Men det jeg skal fokusere nå videre på, det er da klimautslippene. Jeg har også lyst til å starte bare ved å ta med et av punktene i plan- og bygningsloven, fordi vi opplever også at mange, særlig kommuner, lurer på hvilken hjemmel har kommunene for å stille krav til utbyggere og for så vidt også til å selv bidra til klimakutt. Men der er plan- og bygningsloven ganske tydelig i sitt formål, som dere ser her. Den skal fremme bærekraftig utvikling, og hvis man går videre, så ser man da under paragraf 3.1, punkt G der, ta klimahensyn gjennom reduksjon av klimagassutslipp og tilpassning forventede klimaendringer. Så lovverket er på plass i forhold til å ta grep. Norske myndigheter jobber også med det nå. Til venstre der så ser dere bestillingsbrevet som kom i år fra Kommunal- og moderniseringsdepartementet til Direktoratet for byggkvalitet. Og der er DBK, som da har ansvaret for teknisk forskrift, bedt om å definere nesten null energinivå. Det er egentlig en bestilling som kommer fra EU, som da skal implementeres i ny teknisk forskrift, så vi kan forvente endringer av energikravene i TEK. Svaret fra DBK er sendt inn til myndighetene, og vi kan da forvente en forslag som kommer på høring i løpet av år i år, er de signalene vi har fått. Men som Lars-Henrik også nevnte innledningsvis, så er DBK også blitt bedt om å se på de indirekte utslippene. Det vil si det som blant annet kommer fra materialbruken, som i Norge utgjør en vesentlig andel. Selv om ikke det er byggsektoren direkte som slipper ut, det er industrisektoren som produserer materialene, men byggene er en viktig premissgiver. Så derfor så blir det også spennende å se, og jeg blir ikke overrasket om det også kommer krav til materialer i ny teknisk forskrift. Så det er veldig spennende å følge med på. Jeg tok også med noe annet spennende som har kommet i år, og det er Oslo kommunes klimaveileder, eller de har laget kriteriesett for vurdering av klimakonsekvenser i planprosessen. Der har de brukt blant annet en professor i JUS fra Universitetet i Oslo, som heter Hans Christian Bugge, som har dukket spesielt ned i dette her, hvilke krav kan kommunen stille, og hvordan følger det opp. Og det har altså resultert i denne klimaveilederen, som da kommunen bruker, og alle utbyggere i Oslo er nødt til å svare opp
på en rekke av disse kriteriene, og så gjøres det da en vurdering fra kommunens side, og denne vurderingen følger saken også til politisk behandling. Så denne veilederen kan lastes ned hos Oslo kommune, og den inneholder også en veldig fin verktøykasse for alle dere som lurer på hvordan dere da kan operasjonalisere klimakrav i planbehandlingen. Lars-Henrik innledet også med å påpeke hvor stort bidrag som byggsektoren utgjør i forhold til totale utslipp. Og som han også sa, så synes det lite på SSB-statistikk, som da viser bare direkte utslipp og ikke indirekte utslipp. Men hvis man tar med det, så er det en betydelig mengde. FutureBuilt er et forbilderprogram i Oslo, Drammen, Asker og Bærum kommune, som Grønn Byggallianse, vi er partner der, og det er også Husbanken, Enova, Kommunaldepartementet med flere. De har gjennom de 10 siste årene gjennomført 50 pilotprosjekter som viser at det er mulig å halvere utslipp fra byggsektoren. Og disse prosjektene, som er både skoler, barnehager, boliger, forretningsbygg, må vise at de slipper ut halvparten så mye som et tradisjonelt bygg, både når det gjelder innhold av materialer, når det gjelder utslipp knyttet til materialer, når det gjelder utslipp knyttet til energibruk, og når det gjelder utslipp knyttet til etter hvert også nå byggeplassarbeider. Så det viser at vi faktisk har teknologi i dag til å halvere utslippene. Så 50% kutt, demonstrert i 50 pilotprosjekter, kan dere gå inn og se på FutureBuilt hjemmeside og få inspirasjon av. Vi i Grønn Byggallianse har regnet ut at hvis alle bygger og drifter sånn som FutureBuilt-prosjektene, så er kuttpotensialet fra bygg og anlegg i Norge, det tilsvarer da utslipp fra alle personbiler, og det viser jo litt om størrelsen. Så altså dette 50% kuttet tilsvarer utslipp fra alle fossile biler i Norge. Så her er det bare å brette opp armene og gå i gang. Så hva skal vi gjøre da for å utløse dette 50% kuttet? Vi har laget en klimakur, som vi også går gjennom på vår nettside med mer informasjon, men den inneholder 5 punkter. Det første er at vi må rive mindre. Det andre er at vi må ombruke flere materialer. Da vil vi både spare klimagassutslipp, men det er også viktig i forhold til å ta vare på naturressurser, altså en sirkulær økonomi. Vi må også velge materialer når vi velger nytt, som har lave utslipp. Det kommer vi også tilbake til et innlegg senere i dag. Og når det gjelder byggeplassen, så må vi da velge i første omgang 100% fossilfritt og etter hvert utslippsfritt. Og så må vi energieffektivisere eksisterende bygg. Jeg skal gå gjennom alle disse her og utdype de, men dette er altså vårt bud på en klimakur for å halvere utslipp i byggsektoren. Harald Nikolaisen, som sikkert mange av dere kjenner, administrerende direktør i Statsbygg, har vært en av de som har vært veldig tydelig i media på å snakke om at det mest miljøvennlige vi kan gjøre, det er å ta vare på de arealene vi har, så vi slipper å bygge så mye nytt, og at vi heller da kan rehabilitere, bygge om eller bygge til. Og vi har da laget en veileder som heter «Tenk deg om før du river». Nettopp fordi at vi ser at det blir revet 20 000 bygg cirka hvert år, og vi tror ikke at det er nødvendig å rive alle disse her. Noen ganger så er det det, og derfor så sier vi ikke at du aldri skal rive, men vi oppfordrer alle til å tenke sammen før de river. I denne veilederen så har vi samlet en god del konkrete argumenter for å rive, som vi har samlet blant medlemmene våre, og så har vi prøvd å se kunne vært gjort på en annen måte, og vi har vist eksempler på prosjekter som har løst det på en annen måte. Ta med noen eksempler fra veilederen her. Har du for eksempel tenkt på at det å bevare gir mindre klimafotavtrykk? Hvis man river et stort kontorbygg på 10 000 kvadratmeter for å sette opp et nytt, så tilsvarer det ett års utslipp fra 5 000 biler. Fordi det forårsaker så mye utslipp, det å grave, fundamentere og sette opp en konstruksjon og byggeplassarbeider.
i tillegg til rivearbeiden på stedet. Det utgjør ikke så mye, det selve byggeprosessen. Og det jo særlig fundamenteringen og bærekonstruksjonene som står for de største utslippene. Det kommer vi sikkert tilbake til senere. Vi ser også at mange river og bygger nytt fordi de trenger mer areal, men her er det også mulig å gjøre noe, og det går an å bygge på det som allerede er. Mange sier da at ja, men eksisterende konstruksjon, den tåler ikke noe mer. Det kan være en betongkonstruksjon, og man tenker da at ja, men skal vi bygge på en etasje til her i betong, så tåler ikke bærekonstruksjonen det. Men her går det an å tenke for eksempel lettere påbygg, og dette er et eksempel fra et kontorbygg i Amsterdam som bygget på en ekstra etasje i tre på et betongbygg og viste da at de da kunne få til mer areal med en lettere konstruksjon som eksisterende bærekonstruksjon kunne tåle. I tillegg så bygget de inn overlys som dere ser her, så de fikk mye bedre lys ned i lokalene, og bygget var ikke til å kjenne igjen. Her er et tredje eksempel fra en skole i Oslo, Stasjonsfjellet skole. Det var en slitt 80-tallsbygg som kommunen vurderte å rive, men de har heller valgt å rehabilitere det, og på vår nettside så er det en film hvor Bodil Moske fra Undervisningsbygg viser oss rundt i dette bygget. Skolen ser ut som ny, og det er også oppnådd passivhusstandard. Så dette er altså eksempler på at det er fullt mulig å gjøre noe med eksisterende bygningsmasse. Så det første punktet i klimakuren var altså at vi må slutte å vi må rive mindre. Det andre er at vi må ombruke, og der vet vi at det er noen utfordringer i forhold til eksisterende regelverk. Det jobbes det med, og EU har blant annet på agendaen sin at alt regelverk skal gås gjennom, og vi vet at det er noe av regelverket fra EU som gjør ombruk vanskelig. Men Entra har for eksempel med et nytt prosjekt de holder på å bygge i Oslo akkurat nå, vist at det er mulig å få til 80-90% ombruk. Her brukes blant annet bærebjelker fra regjeringskvartalet inn i en ny konstruksjon på Christian August gate i Oslo. Forløpig så er det dyrt og vanskelig, men her kommer det ny teknologi. Og for få dager siden så vi jo en nyhet om at Finn lanserer et eget område for brukte byggevarer. Så det har vi ventet på lenge. Det tredje punktet i klimakuren, det var å da velge materialer med lave klimagassutslipp når man først skal bygge nytt. Dette kommer Christian Solli til å komme tilbake til senere, men også har lyst til å tipse dere om en materialguide som er delfinansiert av Direktoratet for byggkvalitet, som vi har laget sammen med Kontekst, som ligger på siden vår, kan gratis lastes ned. Og her kan du sammenligne ulike materialer, for eksempel hvordan er klimagassutslipp for betong kontra stål kontra tre og så videre. Man ser på bygningsplater, hvordan er gips kontra treplater og så videre. Og så er det ikke produktspesifikk, men man ser da spennet innenfor hver enkelt produktgruppe. I tillegg til klimagassutslipp så ser man også her på utslipp til avgassing til inneklima. Man ser på muligheter for gjenbruk, og man ser på innhold av helse- og miljøfarlige stoffer. Så en praktisk guide til bruk i tidlig fase. Det fjerde punktet i klimakuren, det var å velge fossilfritt og helt utslippsfrie byggeplasser. Der var også Oslo kommune tidlig ute med å stille krav. Først stilte de krav til seg selv om 100% fossilfritt. Det vil altså si at man kan bruke biodiesel i stedet for vanlig diesel. Men nå etter hvert så jobber Oslo kommune også med å gå over til utslippsfritt, og det vil si fullelektrisk utstyr. For et par uker siden så kom det et krav fra Oslo kommune at ikke bare offentlige, men også private bygg- og anleggsplasser skal være 100% fossilfritt, og Raymond Johansen varslet om at kravet om fullelektrisk kommer om ca. 3 års tid. Dette er blitt tatt veldig godt imot fra entreprenørene. Denne artikkelen i bygg.no for et par år siden sa Jon Sandnes at byggenæringen forbereder seg på dette, og vi ser at i hvert fall i storbyene så er de klare for å ta det grepet. Vi vet at det ikke er like lett over hele landet, men det jobbes fra entreprenørenes side sånn at de skal få tak i utstyr, bygge om eksisterende utstyr, det går også an, bygge om eksisterende anleggsmaskiner sånn at de kan bli elektriske. Det er en vinn-vinn, det gir mindre utslipp,
og det gir bedre både lyd og luftkvalitet for de som jobber. Og det viser seg at det ikke medfører noen store ekstrakostnader. Oslo kommune, klimaetaten, kan fortelle at de hadde satt av til å ta ekstrakostnader. Den ble rett og slett ikke brukt når de fikk inn tilbud fra entreprenører. En lavterskel som man i hvert fall kan starte med hvis man holder til på et sted hvor det fortsatt ikke er nok utstyr å få tak i, det er å stille krav til tomgangskjøring. Og det skulle man jo tro var en selvfølgelighet. Men det har faktisk entreprenører kommet og sagt at kan ikke bygge her en vær så snill og stille krav om at det er forbudt med tomgangskjøring. Så sier vi at ja, men hvis du som entreprenør kommer og spør om det, kan du ikke bare slå av? Nei, men vi har underentreprenører som ikke hører på oss, så det er mye enklere hvis det er et absolutt krav om tomgangskjøring. Og vi husker for et par vintre siden, så var det forbud mot å kjøre dieselbil i Oslo, men allikevel så var det full fart på dieselanleggene på en rekke byggeplasser. Det var altså før dette forbudet fra Oslo kommune kom, og det var også en av grunnene til at Oslo kommune tok grep. Så har vi også hørt litt om eksisterende bygningsmasse, og Lars-Henrik snakket om at EU nå kommer med det de kaller for Renovation Waves, del av Green Deal, som er hestekuren til EU som inneholder veldig mange krav. Og det er jo selvfølgelig fordi at selv om det skal bygges mye nytt fremover, så er dette et tall fra Norge. De fleste byggene per dag, de står jo der. 4,2 millioner eksisterende bygg har vi, og så varierer det litt hvor mye det bygges nytt. Men denne lille grønne prikken dere ser der, det er cirka tilfanget. 1-2% per år med nybygg. Og derfor er vi også nødt til å gjøre noe med eksisterende bygningsmasse. Så det femte punktet i klimakuren, det var jo nettopp det å energieffektivisere eksisterende bygningsmasse. For selv om vi bruker ren energi, så er det jo viktig å få frigjort den rene energien til transportsektoren, til industrisektoren, og etter hvert også til eksport. Og vi vet jo at det er ikke bare uproblematisk å skulle produsere ny fornybar energi i Norge. Vi pleier å si at drifterne, det er byggenes superhelter. Det er de som har ansvaret for å ta vare på eksisterende bygningsmasse, sånn at vi kan la byggene stå lengst mulig. Men det er også de som kan sørge for at byggene blir energieffektive, og det er mange lave epler å hente på å drifte byggene på en energieffektiv måte. Helt til slutt så har jeg lyst til å være litt optimist og vise at det er veldig mange byggeiere som faktisk har tatt denne klimakuren inn over seg allerede. I 2016 så laget Grønn Byggallianse et veikart mot 2050 sammen med Norsk Eiendom, hvor vi definerte noen strakstiltak som vi anbefalte eiendomsselskaper å gå i gang med. Og nå er det 53 eiendomsselskap som har signert på at de skal implementere disse rutinene i alle sine prosjekter. Altså ikke bare et pilotprosjekt her og der, men over hele linjen. En av de siste som gjorde det, det var Helse Sør-Øst, og her har vi Katrine Lofshus, administrerende direktør, som da stolt forteller at nå har Helse Sør-Øst også signert på disse 10 strakstiltakene. Så det er et stort potensiale, og det er grunn til å være optimist, fordi her er det mange som har lyst til å ta grep, og teknologien finnes. Tusen takk.